You gotta rise up. That's how you stay on top. That's how you get on top. You gotta rise up. You gotta level two. Du gotta double straight. Velkommen til episode 6. Ja, vi sier det. Episode 6. Episode 6 av Kanskje jeg gjennomfører. I dag så fortsetter vi. Vi avslutter forrige episode med knall og fall. I dag skal vi rise up like a star. Like a morning star. Hva skjer innpå her? Hva er dette for noe? Hva skjer her? Oi, skal vi følge etter den? Vi følger etter den. Jeg vet ikke hva som skjer. Kommer den til å knuse oss? Ah! Nå skjønner jeg ikke hva som foregår. Oi, det hamsterhjul! Det litt tøft da, hallo. Men, kult! Ok. Og så bare trekker vi oss ned nå da. Å, fy faen, det går. Ah! Så tøft! Så jævlig tøft! Men! Dritkult! Ok, dette var funny da. Nei, da jeg rett og slett en hamster igjen nå. Jeg er rett og slett en hamster. Ok. Nytt hamsterhjul. Let's go. Så jævlig artig. Så utrolig artig. Oi! Nei, det var motsatt det. Stemmer. Turn the wheels of the fortune. Og burde var den gangen. Sånn, ja. Å, fy dævet! Å, men, det var kult. Å, lett kuleste delen av spillet. Ok, vi går tilbake. Vi spurter til høyre. Aktiverer blå, så vi løftes opp. Fortsett løpinga. Litt heving, og rød. Nei! Ah, men jeg tror jeg har den, altså. Jeg tror jeg har løsningen. Og rød. Nei! Hallo i luken. Kom igjen. Hallo i luken, dette er Mattis. Nei, men. Gjør jeg gærent? Det er jo ikke det. Skal jo bli rød. Nei, han dytter i andre retningen. Svarte. Hold deg blå hele tiden, du gutt. Spurte videre. Og blå. Sånn. Her handler det om å holde koken, altså. Å, den vil også være blå. Faen. Vi forholder oss blå. Nei, det er ikke nok, vet du. Men nå er det nok. Nå er det nok, sier jeg! Åh, men det var nesten! Det var nesten! Det går ikke nå, vet du. Svart. Vi beveger oss til toppen. Kanskje jeg må hoppe. Det er sikkert det, vet du. Der fikk vi den, ser det som. Der satt den, vet du. Og der skal vi ut. Sweet. Da gikk det. Ok. Skal vi her, da. Ok. Da skal vi være rød. Forholdet er rød. Hopper oss bortover. Dropper ned. Ruller oss videre. Og her er vi rød. Og vi er in the clear. This is pretty. Åh, sjekk den lyseffekten. Den er fin. Åh, der. Ok, her ser det ut som de har lagt opp til en pøssel til. Det kommer ikke som en bombe, da. Jeg vet ikke helt hva jeg gjør her, men. Ah, det var jeg. De skal aktiveres for å enten frastøtte hverandre, eller trekkes til hverandre. Det er en såkalt faen. Det er en såkalt pusel. Her må du være blå, for her må du tiltrekkes enn der. Sånn, ja. Oi. Her har vi et skjult rom som ikke er skjult.
91 teaterstykker der. Oida. Hæ. Da blir det slett litt mørkt det her. Ah. Holdt på å si det var et band-aid, men det her er Super Meat Boy. Som de sier, you gotta rise up. Var vi her? Eller var det der vi gikk inn? Nei, det var ikke det. Ok, vi gjør den whatever farge ser ut som. Vi tar rød. Jeg vet ikke hva som skjedde her nå. Hva i all... Jeg får ikke gjort noe. Prøv å gå en opp, kanskje? Kanskje jeg kan gjøre noe oven in if... Nei, nei. Ok. Nå har jeg ikke... Åh. Skal jeg løfte den opp sånn? Ok. Da er jeg med. Da er jeg med. Nå skjønte jeg ingenting. Ok, så hvis han der kommer bort på den, så blir den blå. Den skal frastøtes, så det blir sånn. Så han løftes opp. Oi, peker du knus nå? Det der er jo ikke meningen. Sånn, ja, ok. Det var jeg som stresset. Kom igjen, nei! Nei, ikke den veien. Vi skal andre veien. Den, ja. Og sånn! Da kan du bare tøtte. Og så toucher du den så den løftes. Og da kan jeg gå ned. Er det slik å forstå? Er det det? Er det slik å forstå? Det er det, vet du. Bam. Vi kan ha en liten krangel. Den skal være rød. Den skal være blå. Den skal være rød. Den skal være blå. Den skal være rød. Den skal... Satan skal være rød! Ok, så du skal... Du skal løfte meg opp, du. Tenker jeg. Det skal du. Så skal du komme hit. Sånn, ja. Good boy. Good boy. That's my boy. Kunne sagt ifra, da. Sånn. Så venter jeg på at du skal nå toppen. Nei! Det var for sent. Faen. Litt irriterende den biten her, da. Jeg skulle gått litt saktere. Litt saktere, det hadde gjort susen. Det hadde ikke irritert meg over det. Det hadde kanskje ikke vært morsomt heller da, så... Nå vet du! Got it. Det som er litt kult med mine pøsselene her, er jo at... det er på en måte mulig med bare en løsning. Du har ikke sjanse på noe annet vis. Det synes jeg er litt tøft. Så her gjør vi deg... Hå skal han gjøre? Ok. Den ruller. Gjør den rød. Å nei, nå skal jeg sikkert hoppe. Hæ? Jo, skal det. Skal jeg med rød da? Og så hoppe over den. Ja, du må jo faen... Ååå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 å Nå begynner det å bli litt mange knapper, husker jeg først. Høres ut som en seksåring, men... Mathias! Ok, for nå begynner det å bli litt mange knapper å holde styring på. Og det er litt sånn der... Det sier jo ikke ekte gamere eller noe sånt nå. Gjør de det? Nei, mye. Men vi skal være sånn. Sånn har vi forstått riktig. Oi. Se der, ja. Det var litt tøft da. Det var helt gærent. Skal vi få deg til å bli rød? Og så skal jeg bli med deg, liksom? Det virker liksom det som er løsningen. Hvis jeg gjør sånn, da. Det var litt smart. Så alle de blir påvirket av det slaget. Hvis jeg... Nå hopper over til den der, og er... Blå, faen. Og er blå. Så tiltrekkes jeg den. Men jeg blir ikke stående fast på den. Det er det som er problemet. Nei, det er ikke sånn, vet du. Hva er det jeg gjør for noe der? Nå er jeg ikke... Fordi jeg ser jo nøyaktig hva jeg skal gjøre. Ikke helt da, men... Jeg ser nesten hva jeg skal gjøre. Jeg ser nesten hva jeg skal gjøre. Men... hvordan det lar seg gjøre, det... er en annen sak. Den her må jeg faktisk ta en pause på. Ta en pause på den her.
Svaret på denne gåten finner du i neste episode av Kanskje jeg gjennomfører... Bum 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 b